til Norge for de av dere som kommer utenfra. Og for alle andre så skal jeg på vegne av arrangørene, som nordiske ministerråd og Sundhetsstyrelsen i København, eller Danmark, og Sosialdepartementet i Norge, som tekniske arrangører, ønsker vi velkommen til denne ekspertkonferansen. Mitt navn er Mons Grud, og jeg skal være møteleder frem til lunsj. Noe av konferansen vil foregå direkte på engelsk, og noe finner vi ut av som nordiske samboere. Ja. Da får vi hjelpe hverandre innimellom, hvis det passer på ikke å snakke for fort, for eksempel. Så har vi fått hjelp, eller vi får hjelp av noen tolker, som ikke har fått de aller beste arbeidstingelsene, men de er sporty og gjør det de kan, og sitter og snakker bak her i en mikrofon etter hvert som vi snakker, og så har forhåpentligvis fungerer det tekniske utstyret. Ja, det ser sånn ut. Ja. Da ønsker jeg velkommen til sosialminister Ingjerd. Schou. Jeg synes det er veldig flott at sosialministeren har sagt at hun vil bruke tid og energi på å åpne denne konferansen. Vær så god. Kjære konferansedeltagere, velkommen til Norge og Gardermoen. Det er en glede for meg å åpne denne nordiske konferansen om sentralstimulerende rusmidler. Konferansen er dessverre nødvendig. Og jeg synes det er laget et spennende og konstruktivt program som jeg tror det kommer mye nyttig ut av. I would also like to give a special welcome to our guests from England, the United States and Austria, and I appreciate very much that you will share your time and knowledge with us, and we look forward to the presentations. And so back to Norwegian. Norge har i år formannskapet i Nordisk ministerråd, og det er vedtatt et program for dette arbeidet, Morgendagens Norden. Programmet det omhandler mange forskjellige områder, og blant disse også narkotikasamarbeidet i Norden. Narkotikaprogrammet legger særlig vekt på erfaringsutveksling og samarbeid om å følge med i utviklingen av narkotikamisbruket i de nordiske landene. Og tiltak over et visst spekter av innsatsområder for å redusere problemene som følger av narkotikamisbruk. Oppfølgingen av utviklingen av narkotikamisbruket i Nordens nærområder og identifisering av hensiktsmessige samarbeidsinitiativ er også et sentralt område. Dessuten samarbeid så langt som mulig i europeiske og øvrige internasjonale organisasjoner. Og det legges stor vekt på samarbeidet med PTN, altså politi- og tollsamarbeidet i Norden, og NAD, som da er den nordiske nemnden for alkohol- og drogforskning. Og det er i denne anledning gledelig å registrere at politiet er godt representert blant deltakerne, og at NAD er en viktig bidragsyter til programmet. Innenfor rammene av det overordnede samarbeidsprogrammet skal vi i løpet av dette året så langt som mulig følge opp det danske initiativet til å gjøre opp kunnskapsstatus når det gjelder nye misbruksmønstre blant unge og tiltak også for å møte disse. Det er det vi skal gjøre i løpet av disse to dagene her på Gardermoen, og jeg er bedt å si noe om hvorfor denne konferansen, dessverre, nok en gang vil jeg tilføye, er nødvendig. Det er mer som samler enn som skiller de nordiske landene fra hverandre. Da er det også naturlig at vi samarbeider. Måten vi forholder oss til problemene på er mange ganger forskjellige. Men tross ulikhetene, eller kanskje mer presist, nettopp på grunn av disse, så har vi mye å lære
og vi har også mye å bli inspirert av hos hverandre. Jeg overbevist om at her ligger det et større potensiale og flere muligheter enn hva vi hittil også har gjort oss nytte av. Hvorfor vi ikke benytter denne anledningen større grad, vil jeg ikke ha noen bastant oppfatning om. Men inntrykket imidlertid at vi heller sitter hver for oss og søker etter de gode svarene, enn at vi forsøker å hente ideer og inspirasjon hos naboen, som kanskje allerede har et godt svar. Skulle denne konferansen bidra til at ett eller flere prosjekter blir etablert i et nordisk land etter en modell fra et annet, så vil faktisk mye være oppnådd. At narkotikapolitikken forskjellig, samtidig som samarbeidet nært og tett, selvsagt konstruktivt. Og jeg tør påstå at vi opptatt av å engasjere oss i hverandres narkotikapolitikk og praksis, og heldigvis for det. Det at noen stiller spørsmål og inviterer til debatt, bør bidra til at vi tenker oss om en gang til. Forhåpentligvis justerer for feil, og på sikt også oppnår enda bedre kvalitet. Det skal gode naboer gjøre. Og ikke stille seg likegyldig, men være opptatt av hverandre med den beste hensikt. Det har vi god tradisjon for i Norden, og her går spøk og alvor hånd i hånd. At vi ved gjentatte anledninger tillater hverandre som våre nordiske venner, tiltaler hverandre som våre nordiske venner, det ikke bare en floskel. Det oppriktig ment og uttalt, og det et godt fellesskap å befinne seg i. Jeg tror og håper at det i løpet av denne konferansen blir utvekslet både synspunkter og erfaringer, og at det knyttes kontakter som gir konkrete utslag. Situasjonen med hensyn til bruk av illegale rusmidler svært lik i de nordiske land. Det vil vi snart få gjort rede for av Astrid Skretting på vegne av NAD. Og det med stor bekymring, og noen ganger med oppgitthet, vi registrerer holdninger til og bruk av narkotika blant dagens ungdomsgenerasjon. Selv om denne utviklingen har pågått over noen tid, tør jeg likevel påstå at vi ikke helt har tatt inn over oss dette. I alle fall har vi ikke funnet tilstrekkelige gode svar på hvordan vi skal møte situasjonen. Mange svar har vi sikkert funnet, og flere gode tiltak etablert. Eksempler på slike vil vi få presentert i løpet av konferansen. Men hadde vi funnet alle de gode og riktige løsningene, så var ikke denne konferansen nødvendig, og dessverre så den det. Vi må erkjenne at vi ikke klarer å forebygge godt nok, og vi kan heller ikke si oss fornøyd med behandlingsresultatene. Det tunge rusmiddelmisbruket, heroin, skal ikke være tema her, men den totale misbrukssituasjonen negativ. Den har utløst veldig mange diskusjoner i Norge, og det blir stadig oftere stilt kritiske spørsmål ved den narkotikapolitikken som har vært rådende. Feilslått, hevde mange. Jeg kan til en viss grad skjønne denne kritikken når det gjelder måten ulike land forholder seg til de tunge rusmiddelmisbrukerne på, og hvilke resultater vi oppnår. Uten ambisjoner om å forklare, så registrerer jeg at vi blant annet i Norge har flere overdosetilfelle enn andre land som det naturlig å forholde seg til når vi sammenligner og ser på denne gruppen. Dette kan vi faktisk ikke bare avfeie, men vi må se grundigere på, og vi må også forsøke å finne ut av om det noe vi bør gjøre mer eller mindre, eller annerledes, etter lærdom også fra andre land, og da naboer viktig. Når det gjelder antall unge som eksperimenterer med å rekrutteres til rusmiddelmisbruk, bildet imidlertid noe annerledes. Og her skiller de nordiske land seg i alle fall ikke negativt ut. Tendensen til at holdningene blir mer liberale, og at stadig flere eksperimenterer med og bruker narkotika, ganske lik i de aller fleste europeiske
land. Men det kan samtidig se ut som at de land som har den mest liberale politikken overfor de tyngste rusmiddelmisbrukerne, også har de fleste unge som oppgir at de faktisk har forsøkt narkotika. Dette er et av paradoksene og dilemmaene som rusmiddelpolitikken er så full av, og det kan se ut til at tilbud for den ene gruppen nesten uvilkårlig har innvirkning på den andre. Vi er nødt til å tenke grundig igjennom dette før vi velger. Spesielt med tanke på det forebyggende arbeidet mener jeg det er riktig og nødvendig å holde fast på en restriktiv narkotikapolitikk. Og jeg oppfatter at jeg heldigvis ikke er alene om denne holdningen i Norden. Med endrede samfunnsforhold så er det mindre fokus på statlig regulering og mer fokus på ansvar og rollefordeling. Likevel så ligger det fast at på enkelte områder er det legitimt at samfunnet tar valget for oss. Vi har et totalforbud mot narkotika i alle de nordiske land, nettopp fordi den enkelte skal slippe å ta dette valget. Vi regulerer områder der det er store for at enkeltmenneskets valg påfører også andre skade, og for barn og unge er det selvsagt også at enkelte valg tas av foreldre og samfunn. Å forene det valget med respekt for enkeltmenneskets valgfrihet og det faktum at staten ikke bare har en rett, men også en plikt til å beskytte borgerne mot skader de kan påføre seg selv eller andre, er en av de store utfordringene i tiden fremover. Å trekke denne grenseoppgangen er en av de største utfordringene vi faktisk står overfor. At rusmiddelpolitikken blir debattert, skal vi selvsagt være glade for. Jeg vil imidlertid ikke slutte meg til påstanden at dagens situasjon er uttrykk for en feilslått politikk. For det første så vet vi ikke med sikkerhet hvordan situasjonen ville vært med en annen politikk og en annen tilnærming. Ikke nødvendigvis bedre. Og det er for øvrig identisk med det forebyggende arbeidets klassiske dokumentasjonsproblem, nemlig ville situasjonen vært verre uten denne innsatsen. Mer avgjørende er det at vi ikke må slås av panikk og ty til desperate løsninger. I en situasjon hvor veldig mange roper på resultatene nå, så kan det være fristende. Hadde vi med tilstrekkelig sikkerhet visst, så ville vi ikke nøle med å iverksette tiltak. Vi må vedstå at det er behov for mer viten og tilgang på løsninger som kan dokumentere effekt. Trolig må vi også tillate oss å vurdere løsninger som vi tidligere har avvist, dersom de faktisk kan fremvise gode resultater. På programmet er det eksempelvis et innslag fra Østerrike om testing av piller. I Norge så har vi hittil ikke, så har det ikke vært aktuelt å etablere et slikt tiltak. Det er nyttig å høre om hvilke erfaringer Østerrike har med dette tilbudet. Det misbruksmønstret vi ser i dag, og den misbruken vi møter, tvinger fram nye måter å betrakte på, som også nødvendiggjør alternative løsninger. De tillater oss i alle fall ikke å stå med hodet i sanden, og det tror jeg faktisk vi har godt av. Nå har det ikke alltid vært like legitimt å stille krav om resultater innenfor dette feltet. De gode ønsker og den gode intensjon har vært like dominerende og preget denne sektoren like meget som den har vært preget av veldokumenterte og resultatorienterte metoder. Det er litt synd. Ikke fordi det er noe galt med ønsker om det beste, men det i seg selv er ikke nok, og hvis det utelukker eller går på bekostning av metodikken, da er det heller ikke tilfredsstillende. Samtidig kan det oppleves som at det ikke er god nok kommunikasjon og samhandling mellom forskningsmiljøer og praksisfeltet. Hvem som har ansvar for dette, det vil jeg ikke begi meg ut på å avgjøre. Trolig er det flere, men vi kan uansett ikke slå oss til ro med å akseptere en slik situasjon. Jeg har inntrykk av at det oftere arrangeres konferanser hvor forskere møter forskere, og praktikere møter praktikere, enn at de deltar på den samme konferansen.
Denne konferensen tar mål av seg til å involvere både forskere og praktikere. Og også se om det sammenheng mellom hva ekspertisen sier og hva praksisen baserer seg på. Og jeg håper at dette kan sette en standard for fremtidige konferanser også, og medvirke til et mye tettere og et mer forpliktende samarbeid. Det ingen tvil om at begge parter kan ha nytte av å omgås hverandre, men først og fremst så vil de som har behov for tjenesten, de vi skal tjene, brukerne, profitere på det. Og det vil også hjelpe oss politikere til å fatte treffsikre beslutninger og beslutninger som gir resultater. Jeg tillater meg også å stille spørsmål med vilje og evne til omstilling og tilpassning innenfor rusmiddelsektoren. For ofte så får jeg inntrykk av at gårsdagens løsninger for lenge forblir svaret på dagens utfordringer. Sånn har vi alltid gjort det, holdningen ikke et tilbakelagt stadium. Å jakte på det skyldige for denne situasjonen, det finner jeg ikke på noen måte noe særlig fruktbart. Jeg ønsker ingen i skyttegravene, og vi unngår det trolig best ved å ikke angripe. Jeg får heller forsøke å peke på hva vi vil ha, og at fleksibilitet blir et sentralt stikkord i denne sammenhengen. Men enda viktigere er det å være opptatt av hva de som mottar tjenestene trenger, og hva de faktisk vil ha. Og jeg tror ikke at den nye generasjon rusmiddelmisbrukere vil finne seg i å ta imot hjelp uten at de gis innflytelse. Og heldigvis for det. Passiv mottak av hjelp uforpliktende, i motsetning til opplegg hvor brukeren aktivt tas med og gjøres medansvarlig for egne behandlingsresultater. Det gjenstår mange øvelser før vi i mål på dette området. Og selv om veldig mye likt, så vil det alltid være ulike og individuelle årsaker til rusmiddelproblematikken. Misbruket det viser seg frem i veldig mange ulike former, og det vil være ulike veier også ut av misbruket. Og det vi nødt til å ta hensyn til. Det en økning i antall personer med psykiske lidelser som også ruser seg. Dette kjenner dere godt til. Og vi også blitt mer oppmerksomme på dette forholdet. Dette utfordrer oss ikke bare på kunnskapssiden, og ikke minst på kapasitetssiden. Og innen helsetjenesten så må det også læres mer om rusmiddelproblemer og sammenhengen med helseproblemene. Vi innser også at helsetjenesten har forsømt seg og bidratt til at mange ikke har fått den nødvendige hjelp og behandling. Og jeg også derfor veldig glad for at dette et av de temaene som tas opp på denne konferansen, og jeg håper faktisk at det kan bidra til at vi kommer et steg videre. I hvilken grad kan diskuteres, men det virker opplagt at den gruppen av rusmiddelmisbrukere som vi her fokuserer på, skiller seg fra misbrukeren som vi tradisjonelt oppfatter han eller henne. De bruker også rusmidler på andre måter og i andre sammenhenger, og tilsynelatende også med helt andre begrunnelser og andre formål enn hva vi tradisjonelt har vært vant til. At dette må imøtekommes på andre måter bør også være innlysende. Og her står vi overfor kjempestore utfordringer, og de erfaringer som vi får presentert fra London i morgen blir også veldig interessante i den sammenheng. Mange som eksperimenterer med rusmidler begrunner det med at risikoen minimal eller fraværende. Hvorvidt de gjør det mot en bedre viten, fordi de feilinformert, eller fordi de faktisk har dekning for påstanden, det avgjørende å kunne slå fast. Det ganske viktig. Dagens unge oftest oppdatert på ulike rusmidler og også virkningene av disse. Samtidig så ser vi også at det brukes rusmidler på måter og i kombinasjoner som vi ikke har tilstrekkelig kunnskap om. Og et sjansespill
vil vel de fleste av oss si, men denne sjansen synes det som at det mange som faktisk villige til å ta. Noen ganger så kan enda få inntrykk av at det nettopp det som noe av motivasjon. Forstå det, den som kan. Å vite og fjerne tvil derfor helt avgjørende. Og det forskes i Norden, men vi må samtidig innse at med vårt befolkningsgrunnlag så det begrenset hva vi kan oppnå. Og det derfor svært gledelig at vi her får tilgang til å oppdatere forskningsresultater fra USA, hvor de har helt andre forutsetninger og en kultur på å utrede og også forske. Et viktig formål med denne oppdateringen en ambisjon om at vi som hjelpere skal vite både mest og vi skal vite best, og vi skal aldri tape en diskusjon på grunn av mangel på viten. Internett byr på helt uanede muligheter. Ungdommen de har oppdaget disse mulighetene, og de har også tatt seg til rette. Det har også de som ønsker å påvirke ungdom, og ikke alle har hensikter som vi tilfreds med. At vi også i langt større grad kan og bør benytte denne muligheten, det også ganske innlysende. Og det ikke et spørsmål om, men når det faktisk vil skje. Muligheten for å spre informasjon og drive holdningspåvirkning innlysende, men muligheten strekker seg langt utover det. At vi har representanter til stede fra forebygging.no her nå, og som vil gjøre hele konferansen tilgjengelig på deres hjemmeadresse, jeg svært tilfreds med. Trolig så ikke dette det eneste tilbudet som ikke særlig godt kjent utenfor Norge, men nå vet dere det i hvert fall. Og potensialet i dette tiltaket stort også i et nordisk perspektiv. Å utvide tjenesten til et felles prosjekt for alle de nordiske land en tanke som jeg synes spennende, og som jeg håper også andre med på og tiltalt av. Og i samme kategori stiller den danske ecstasy-databasen som vi får presentert, og som jeg heller ikke tror særlig kjent utenfor Danmark. Her ligger det faktisk mye nyttig informasjon tilgjengelig, og landegrensene i forhold til dette området ingen hindring. Og det ville være interessant om disse to tiltakene kunne møtes og se på mulighetene for et samarbeid. Og trolig finnes det beslektede nettsteder i de andre nordiske landene som kan henge seg på dette, og det håper jeg virkelig. Jeg ser at dere har to spennende dager foran dere. Muligheten uanede. Teori og praksisfelt møtes. Problemet der. Kunnskapen sterkt ønsket, også i forhold til det å kunne argumentere for en politikk hvor vi trenger både nye midler, bruke midlene bedre, sørge for at tiltakskjeden henger ihop, og at det noen som tar ansvar på alle steder på veien, på forebygging, på behandling og rehabilitering. Og da samkvemet mellom forskningen og praksisen særdeles viktig. I Norge har vi satt rusmiddelproblematikken høyt på dagsorden. Vi jobber med en handlingsplan fordi vi skal sørge for å være målrettede, og i så måte så denne konferansen både i nordisk, men også i norsk sammenheng særlig viktig. Så det gjenstår for meg å ønske dere lykke til. Jeg veldig spent på oppfølgingen, den vet jeg at jeg får i eget departement, og dessuten så vil også temaet være sentralt i møte med når vi skal nordisk ministerrådsmøte til uken, og hvor jeg også treffer de øvrige ministerne fra de nordiske land. Så lykke til med konferansen, og jeg spent på prosessen og på resultatet og få høre om det. Mange takk for oppmerksomheten.